Dagbladets reporter Ralf Lofstad, hva har skjedd i Angelica-saken i dag? I dag har den tiltalte 47-åringen forklart seg på andre dagen på rad. Og aktor Arne Dymbe, han presser henne veldig hardt på detaljer om hva som skjedde i den perioden da hun og datteren Angelica bodde på hytta på Beitostølen. Hvorfor er aktor så opptatt av disse sms'ene? Det er fordi han mener sms'ene kan motbevise morens påstander, blant annet om at alt var fint på hytta helt til det siste, og at hun ikke oppdaget at datteren faktisk hadde gått ned hele 20 kilo frem til da hun døde nyttårsaften 2015. Hvordan framstår tiltalte i retten? Hun framstår veldig ulikt, i hvert fall i forhold til tingretten i fjor. I fjor var hun veldig skjør, og både helsemessig og følelsesmessig, og kollapset jo og måtte på sykehus. I år så har hun forklart seg stødig og konsist om disse hendelsene, selv om hun understreker at det er mange ting hun fremdeles ikke husker, blant annet på grunn av traume med å miste datteren.